Programmet sponset av Elkjøp. Ok, Espen Jansen. Hei, Audun Rodem. Da vi her og skal se på et nytt bilspill fra Ubisoft, som heter... The Crew. Du har jo spilt det her nå litt av stunden, har du ikke det? Ja, en liten dag, kan jeg si. Det ble vel 3-4 timer i går. Vi fikk det jo sent, som de fleste i verden gjorde. Ja, det var, jeg tror det er et av spillene som Ubisoft ikke ville gi ut før release, fordi at de synes at en del av opplevelsen er den online-biten. Ja, det er jo det som er egentlig spillet, tror jeg. Det er jo en slags MMO, bil-MMO. Ja, for det de har sagt, det er et sånt stort åpen verdensspill. Ja, vi kan jo egentlig bare gå i gang og se litt hvordan det er. Ja, trykker på continue, hopper inn der jeg hoppet ut i går. Da var jeg vel i Washington. Og ting med det spillet her er at det er i USA. Det er en slags modell av USA da, som man kjører rundt i. Og det er egentlig ganske, ganske stort kart som MMO-spill flest. Du kan jo se det her. Ja, så har du... Si at det er så stort, har du fått oppleve noe mye av det så langt, eller har du bare holdt deg til østkysten? Ja, jeg har holdt meg mest... Jeg begynte i Detroit, det er der man begynner historien, som er en historiespill. Ja, bilspillhistorie, kjempegøy. Så kjørte jeg litt i New York og koste meg litt der for å se hvordan det var å kjøre til forskjellige steder. Da. Ok. Og ja, det var ganske... Det tok lang tid, faktisk. Det tok 10 minutter til bare til New York. Fra Detroit? Ja. Vi kan se hvor langt det egentlig er på kartet. Det er jo ikke så... Derfra, cirka. Ned til lille New York her, da. Det tok 10 minutter. Ja, kan jeg tenke deg, det var... Ja, grei strekke det. Ja. Men hvis du skal, for eksempel, helt til Los Angeles, fra der jeg er nå, så har det blitt lov til at det kan ta 1,5 time, og det tror jeg på. Det er et langt stykke. Tror du ikke det? Jo, det ser jo sånn ut. Det blir spennende også, men alle de prikkene som skjer på kartet, de grønne røde prikkene. Ja, det er masse utfordringer og... Oppdrag, utfordringer, ja. Alt sånn typisk MMO-støff. Ja. Yes. Ja. Da skal vi komme i gang med litt kjøring. Det kan vi godt. Her har vi min gule sportsting. Jeg vet ikke helt hvilken merke det er, vel Corvette. Nei, Chevrolet. Jeg er ikke bilspill. Du liker bilspill, men du er ikke sånn kjempe... Nei, jeg liker det mer arkade-aktig. Ja. Ja, hvordan er spillet her egentlig? Er det litt mer på den arkadebiten, sånn som Burnout, eller er det mer sånn som Gran Turismo og Forza, med at det er mer simulator-drevet? Nei, du ser vel kanskje at jeg sveiver frem og tilbake og kjører motsatt bane og sånn, så det er vel ikke så veldig simulator-aktig. Selve følelsen er veldig lett. Det er ikke noe simulator-aktig over der helt, vil jeg si. Men det er egentlig helt greit. Selv om verden skal være litt realistisk, så er det... Helt klart at bilen ikke er det. Ja. Og det er jo en, som vi sa litt kort, det er en historie inni spillet her, ikke sant? Jeg så litt av den tidligere i dag. Og jeg vet ikke, du har ikke kommet så dypt inn ennå, sikkert. Nei, nei. Men jeg kan jo se for meg hvordan den utspiller seg, da. Det begynner jo som en slags lovløs fyr som kjører litt her og der. Han er ikke slem på noen måte, men han bare koser seg med biler, kjører litt fort og bryter loven sånn mildt der han kan. Og så havner han i fengsel på en annen merkelig måte. Han blir egentlig satt opp for et mord som han ikke begikk. Og så må du... en slags detektiv kommer til deg. Så skal du liksom løse hvem som drepte han som ble drept, og så frikjenner deg selv. For å få til det må du bygge opp i et hierarki av gærne bilfolk. Som man pleier å gjøre i bilspill. Ja, det... Du skal samle et crew, skal du ikke det? Ja, det vet jeg egentlig ikke. Jeg har ikke kommet så langt. Det er mest i online-delen man faktisk bruker disse crew-delene. Ok. Så sånn, når man kjører alene, så kjører man alene. Da er man liksom på oppdrag for forskjellige sjefer i det hierarkiet. Da. For eksempel, det var vel Tyrone og noe sånt tidligere som jeg møtte. Han var liksom lavst nede på stigen. Men han må smiske til nå for å komme oss videre opp i dette systemet. Ja, så du skal prøve å infiltrere deg med din gjengen, da. Ja. Så ja, vi ser hvordan det går. Så det loada litt i stedet, noe, altså mellom du kjørte på et strek, og så var det en liten sånn hakk. Hva, er det noe du har skjedd før, eller? Ja, klart var riktig det. Nei, kanskje det var bare engangsting? Det kan godt skje, det er godt. Det kan godt hende at det skjer flere ganger, men jeg har ikke merket noe til det, så det er jo ikke ødelagt opplevelsen særlig. Det ser ikke så ille ut, da. Sånn grafikkmessig? Nei, det er ikke sånn kjempepent heller. Nei, det gjør jo jobben, liksom. Det er sånn midt imellom.
I forhold til hvor stor verden så vil jeg si at det ganske decent spill, som rent grafikkmessig. Du merker det liksom... Det er ikke Forza Horizon 2, for det kanskje det peneste bilspillet som finnes akkurat nå, vil jeg si da. Og du ser at det stor kvalitetsforskjell på det her, men på ingen måte stygt spill. Nei, de har jo dessverre, som bilspillfans jo litt opptatt av, de har 30 FPS i stedet for 60. Det skjer jo... Hvis man er var for sånt, selvfølgelig det er ikke alle som er det. Jeg bryr meg ikke noe om den debatten i hvert fall, egentlig. pompøsitet, vil jeg si. Hvis man ser det ved siden av andre, da greit, da ser man forskjell. Men noen som helt klart for meg at det 30 FPS. Ja. Så hva slags type oppdrag og missions er det du kan ta på deg i spillet da? Og det er så mangt vel. Jeg har merkelig at jeg ikke har funnet noen så langt. Det pleier å være ting langs veien som man kjører med som porter, og så finner man som sånn, kjører så og så fort på det strekket, slalom mellom forskjellige porter og litt sånt. Okay. Hopp er jo høre med. Ja. Og litt attåt, som jeg liker å si. Og så er det hovedoppdrag da, som fører til historien. Da gjør de oppdrag for han Tyson eller Tyrone for øyeblikket. Det meste går på å kjøre bil. Det er et bilspill, så... Ja, du er aldri ute og går utenfor bilen. Nei, men du kan se han personen du faktisk er. Han er ute og går innimellom i disse cutscenes og sånt. Han heter Alex, så det? Alex, det var nok Alex, ja. Han voices av Troy Baker, om ikke det er helt feil. Det høres sånn ut. Det høres veldig Troy Baker ut. Jeg vet ikke om jeg liker han i denne rollen, men jeg liker at han er med på mye rart. Det blir kanskje litt mye med en bilspill. Kan prøve å finne hans stemme en eller annen gang, synes jeg. Selv om han er en veldig dyktig stemmeskuespiller. Så det er ikke bare i byen at du kan gjøre ting, det skjer også ting når du er på veien og mens du kjører? Ja, i praksis skal du gjøre det, selv om jeg ikke har sett noen ting nå. Vi kan jo prøve å finne en by på kartet, kanskje kjøre til den. Ja. Nå har vi kjørt altså fra denne sentralstasjonen i Washington. Helt ned hit. Vet du hvor lang tid det har tatt? Det har vel tatt kanskje 5-6 minutter? Ja, vi har kjørt den 5-6 minutter. Ja. Så da kan du se, liksom, det var derfor at det er dit da. Det ser ut som, i hvert fall, det er mulig at det er sånn at oppdragene vises når du er i nærheten av dem. Det ser ut som mye av det er lokalisert rundt på en måte. Ja, det her har jeg vært liksom. Ja. Det har jeg oppdaget. Det er nok masse gromsnurrer her som jeg ikke har sett enda. Men vi kan jo gå til historien kanskje. Ja, vi kan ta en liten historiemission for å se litt på hvordan de har løst det. I stedet for å kjøre helt opp her da, som hadde kanskje tatt i hvert fall 20 minutter, så tar vi heller og fast traveler dit. Ja, jeg tror det er greit. Jeg liker egentlig ikke å gjøre det i spill, men av og til må man bare gjøre det for praksis. Jeg synes det funker av og til. Altså, tidlig i spillene så gjør jeg ikke ofte, men jeg har blitt vant med dem som bruker det. Troy Bar. Troy? Troy Bar. Ja, så fikk jeg en liten utfordring av en råkjører-rakker som jeg skal slå i et drag race, tydeligvis. Ja. Det er første drag race jeg har vært med på. Ja, det er jo en del forskjellige oppdrag da, tydeligvis. Ja, vi får se hvordan det fungerer. Troopin beefing. That ain't good for me or my hood. And I need to send a guy to St. Louis. So this is how it's gonna be. Winner gets a promotion. Loser takes it as a life lesson, and this argument is over. Ja. Gatebil lingo. Ja, det er ikke så mye lingo, men... Det er sånn det fungerer i The Hood. Jeg er ikke så veldig rask, sier du sånn. Så hvem tror du jeg vil appellere til? Nå har du spilt igjen noen timer, men sånn, tror du jeg vil appellere til dem som er fans av litt mer åpne spill som Burnout Paradise, eller dem som er litt mer glad i å kjøre staselige biler, sånn som Gran Turismo og Forza? Nei, jeg tror ikke siste delen i hvert fall, for bilene her er ikke... Det er vanlige biler, det er sånn ekte bilmodeller, det er jo kjører vel en Chevrolet, var det så der. Ja. Så det finner jo ekte biler her, men det er ikke noe simulatoraktig over, og du får ikke sånn kjøreglede av å kjøre ekte biler. Du kjører på en måte luftputebiler, da, hvis det gir noen mening. Jeg skjønner hva du mener. De føler ikke ut som de har den tyngden som du gjerne får i de største simulatorer.
realismespillene, ikke simulator heller egentlig. No question about that. So I'm branching out. Head down to St. Louis. I got some things I need you to do. Okay. Yes. Så nå vi altså ferdig Detroit, virker det som. Han, Troy, var det Troy? Det var Troy, Troy. Ja. Han kom seg tilvis litt opp I systemet. Da dro han med meg, og så skal vi til St. Louis sammen, tydeligvis. Vi kan ha kjørt allerede, da. Set a waypoint for St. Louis. I'll keep tracking you from here. Oh, and be careful around Troy. He's got a bad rap sheet. Great. Ja. Be in touch. Okay. Så nå stopper vi her for å se... plukke opp litt experience points, for det her en sånn et område I USA som de har valgt å legge inn I spillene. Mm. Nå ser vi litt om hva det for noe helt overklart, så får du det XP og hvor mange du har funnet I resten av kartet da, på en måte. Ja, altså de her punktene her litt sånn, her kan du se litt om området, og, og så får du litt XP for å oppdage det på en måte. Ja, vi I Highland Park nå, ser du. Det en liten by I Detroit som begynte I 1625 et eller annet. Ja. Ja, du får jo XP og sånt for oppdrag, men hva påvirker XP? Det billevel, tror jeg. Det vel... hver bil har sin level. Jeg tror ikke du har noen... Jo, du har faktisk en driver-level også, men det liksom bilene som på en måte litt ansikt ut av, da. Mm. Så det jo fortere... Jo mer XP du har, jo fortere går bilen, tror jeg. Ok. Naturlig å tro det. Du får altså for eksempel nye deler, da. Det jo en del sånn customizing stuff. Som man kan... Ja, du kan bytte ut jordkapsla. Jeg tror det. Det var vel det som var I den traileren. Så kan man legge på boost og bytte for eksempel til en bil som gjør seg bedre på dirt, da. Eller jord, eller leire, eller hva det heter på godt norsk. Ja, så man tar hensyn til terreng og sånt, ja, typisk. Ja, det vil jeg tro. Jeg har merket det, for jeg kjørte en dirtbil I et sånt løp I går, og da var det litt annerledes kjørefølelsen det her. Ja. For det her en gatebil. Som skulle holde seg på veien, prøve å kjøre forsiktig og rolig, som ikke akkurat gjør det akkurat nå. Her kjører jeg slalom, forresten. Ja, du kjører slalom med denne punktene der, ja. Mm. Jeg bommet på den, så klart. Den så ikke komme, det var slalomflagget ved veien. Stip. Ah, kjørte gullmedaljen fra meg. Ghosten? Ghosten en spiller? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det bare rett og slett det du... Så fort må du kjøre for å få gull. Ja, ok. Så man får altså medaljer for de poengene man samler. Ja. Det fikk jeg bransje, tror jeg. Virket sånn. Nå det jo litt tidlig I launch, så det, jeg vet ikke om du har noen andre som spiller det på vennelista og sånt. Nei. Nei. Det har jeg ikke. Men jeg regner med at sånn som scores og sånt blir målt opp mot det vennene dine har og alt det der. Ja. På oppdrag. Det skal jeg tro. Det naturlig antallet. Mm. Selv om ja, man får altså medaljer som ferdig stilt av. De som lagde spillet, da. Ja. Du må også ha så mye poeng for å få det og det og det. Prøv å... se hva som her. Steelforge plant. Ja, lagde biler I 1930. Ja. Så vet du det. Får litt sånn historieleksjoner, ja. Ja, litt rann. Men kanskje du kan kjøre til en garasje og se litt hvordan du kan utstyre bilen og... Mm. Og gjøre litt sånne ting. Ja, da bare hopper vi opp på kartet. Så det godt kjent her enda, I hvert fall ikke lommekjent. Da kan du også se det I forskjellige grader, men du kan se en veldig detaljert kart da. Du kan gå veldig dypt ned og faktisk se hva som skjer. Så kan du hoppe litt ut på radaren, satellitten. Hva du liker å kalle det, her hovedkvarteret vårt I Detroit. Kan vi kanskje gå dit, kan vi I stedet for å fast travel, kan vi sette waypoint der. Så har vi sånn fin liten linje på kartet, må sånn loade litt for å få den opp, tror jeg. Jeg tror det som skjer hver gang man setter på en sånn. Ja, nå har du en sånn linje som viser deg veien her. Mm, det veldig kjekt da, synes jeg da. Ja. Minner meg litt om Crazy Taxi. Ja, ikke sant, din pila. Ja, det var god tid. Kanskje det kjørepølsen nesten... Nei, det ikke så gærent. Det ikke Crazy Taxi-galskap her. Selv om du kan, kanskje jeg hadde litt å kose deg. Selv om du ikke klarte det nå. Du ser nede I hjørnet, på, ser du kart for eksempel, og så ser du hvor langt det til din destinasjon. Det litt over en kilometer. Så ser du sånne små punkter I, over landskapet. Det jo forskjellige ting du kan gjøre, regner med. Ja. Det for eksempel den slalom-greia som jeg tok I sted. Oi. Hva det for noe? Jo, så kjører jeg fort. Bommet på veien, men den kan vi kalibrere.
kommer så fort som mulig I løpet av tid her. Ja, det ikke så veldig lett når det sånne drittveier som det men det... Og så hjelper det ikke at du setter en trønder ved siden av deg og distraherer deg, eller? Skal vi si sånn? Nei, det jo, det min første sånn... Ja, vi spiller video-ting. Jeg merker at jeg blir litt distrahert av trøneren. Jeg vet, ikke sant? det får gå. Nå ble vi kastet inn I en slags lobby, tror jeg. Ja, nå det most wanted. Det... Nå dukker det opp flere folk her. Ja, da skal du sikkert kjøre mot en... Det sånn... online-bit der folk bare nappes inn, kjører det som. Det virker sånn. Du går fra å være liksom helt alene til å plutselig det masse forskjellige rare navn på ja. Kartet. Ubisoft har jo jobbet en del med den typen ting I siste året med Watch Dogs og Assassin's Creed og sånt da, ikke sant? Ja. Og det jo veldig sømmelig overgang, men det burde kanskje vært sånn hele tiden, synes jeg, at det spillere du kan se hele tiden. Ja, at det ikke bare plutselig dukker ja, folk. Ja, for jeg tror ikke de der resten av tiden. Det burde jo vært sin der MMO av slags. Vi får se. Det I hvert fall I hovedkvarteret I Detroit. Detroit. Ja. Her kan du bytte biler og sånt, eller? Ja, skulle tro det. Workshop. Det vel der det skjer. Ja. Kan du altså... Ja, kan du gjøre hvordan bilen ser ut. Bytte farge. Jeg liker jo gul. Men svart. Hvorfor ikke? Stickers. Du setter på selv litt klistermerke, vet ikke hvordan det ble da. Ja. Det ikke sett å se på en curl-svart bil. Klistermerke på en svart bil, så vet jeg hvordan det funker, altså. Nei, men den kan bare være der. Interiør. Jeg har ikke låst opp noe særlig enda, som du kan se. Nei. Så vi dropper det visuelle. Men performance det en del jeg har fått tak I. Jeg tror egentlig han har maksa ut at jeg har det beste på, men vi kan jo likevel se på det forskjellige. Mm. Så at, ja, det ikke så veldig store endringer. Nei. Jeg mister tre av den, ja. Top speed går ned 25. Liksom car level en sånn målenhet for ja. Sånn totalenhet, ikke sant? Hvor bra han tror jeg litt. Ja. Det står forskjellige detaljer for de som hyppe på det, da. Så det jo slags realisme under topplokket. Det må nesten være det I et bilspill, at de kjører så fort, og ulike modeller har ulike egenskaper. Mm. Og det jo bra. Jeg vet egentlig ikke så mye om disse biltingene. Nei, du får litt innføring da. Her ser du en naken bil med kun en sånn ting. Også. Ja, jeg bare ser på tallene og ser hva som best, egentlig. Jeg har ikke noe forhold til de forskjellige manufacturers og alt det der. Jeg ser at du har peng. Ja, peng har vi. Hvordan fungerer peng I spillet her? Det kun in-game? Nei, dessverre. Det også mikrotransaksjoner. Og det ikke så veldig... Har du sett noe på det? Vet du hva priserne og sånt? Jeg aner ikke hva priserne. Jeg tror ikke det tilgjengelig å kjøpe enda, faktisk. Okay. Men det at det det hele tatt, det ikke så veldig kult, synes jeg. Du kan kjøpe visuelle ting og sånn. Jeg tror også du kan kjøpe det som inni her. Kjøpe rein cash? Ja, basically. Jeg ser flere spill begynner å gjøre det. Det litt... Ja, jeg trodde du skulle liksom lære noe av det som skjedde... Det var I hvert fall I fjor, da Rise og sånn begynte å bruke det da det kom ut og sånn. Det var ikke noe veldig mange som likte det. Nei. Og det har egentlig ikke noe å gjøre I et enspillerspill. Som det egentlig ikke et enspillerspill, så føles det sånn forløpig I hvert fall da. Ja. Jeg tror på Perks kan du kjøpe med ekte cash. Buy one perk point. Da må du få 2000 crew credits. Ja, null, for jeg har ikke kjøpt noe shit. Hvordan kjøper du crew credits da? Det står ikke noe her. Det virker jo som det ganske... Altså, prosentmessig substansfylt. Ja. Jeg har jo perk points fra før. Kan du låse opp når du stiger level og sånt også? Ja. Ja, det mulig, men jeg tror det... Jeg ble kastet ut en shop-vindu I går, så jeg tror det Jeg skal ikke si noe for sikkert, Folleby. Nei. Det inntrykket I hvert fall at det det. Jeg har sett andre skrive det på nett også. Vi får se. Du sa at du sa nettopp at det føles med som et enspillerspill for øyeblikket. Hva mener du med det? Nei, det for mest jeg har kjørt med solo. Det som jeg sa, at en verden... Hvis andre spilleren ikke det hele tiden, hadde jeg sett andre biler hele tiden, hadde jeg kanskje følt mer på at det var
et MMO, men det føles ikke sånn forløpig. Det mest når jeg kjører liksom utenfor byen, at det først dukker opp andre spillere, og da blir det litt mer action på en måte, men ellers er det ikke så mye av det. Jeg forresten viser han bilen. Slags demo-modus. Ja, skrudde demo-modusen av. Skru på igjen. Kan vi bytte kamera med den knappen? Nei, det var feil knapp. Switcher you, der! Sånn, kan vi se fritt på bilen som kjører rundt og åpner dørene og koser oss. Greit for dem som liker å endre på bilen og se litt hvordan det ser ut. Ja. Men kanskje vi skal komme oss ut i landskapet igjen og se hvordan det står til der. Vi kan jo prøve å komme oss til St. Louis da, som vi skulle. Ja. Før vi tar en skikkelig roadtrip helt til slutt. Vi tar en liten roadtrip, vi må det. Ta om de gjenskaper Amerikas merkelige landskap. Ja, jeg vet ikke om vi helt kommer oss til Los Angeles i dag. Men... Nei, det tror jeg ikke er innenfor ambisjonene til videoen her, altså. Ja. Men faktisk så er det en måte å komme seg dit på ganske raskt. Jeg tror det togstasjoner som plassert utover. Ja, ja. Så kan man hoppe til andre togstasjoner, rett og slett, tror jeg. Jeg vet ikke om jeg synes noe om for deg, helt ærlig. Jeg synes det hørtes kult ut å på en måte kjøre opp ja, på veien. Ja, det synes jeg også. Så det er egentlig helt valgfritt. Det er egentlig helt valgfritt om man skal ta toget, men muligheten er jo fristende for mange sikkert. Ja. I hvert fall det jeg gjorde for å komme til Washington til utgangspunktet, da. At jeg tok toget fra... Var det St. Louis, kanskje? Som vi skal ha nå? Kanskje ikke. Hva står det der? Klarer ikke å lese igjen. St. Louis, jo. Ja. Ja, jeg tok toget fra til Washington. Hadde ikke vært i Washington før, så da bare hoppet jeg dit. Ah, ja. Jeg vet ikke, det er ikke rett. Kjør på. Hopper vi hit, da. Eller skal vi kjøre hit? Ta litt tid å kjøre hit, da. Ja, vi kan gå dit nå, og så kan vi kjøre litt fritt etterpå. Kjøre litt mot vest etterpå. Ja. Hvis jeg kan. Får du ikke lov? Kanskje vi må kjøre hit, fordi det... Nei. Bare en sånn radius-ting, ser du ut som. Ja. Det er sikkert fordi vi liksom, i praksis skulle kjørt hit med han Troy, eller hva han heter. Troy. Why? So we're setting up shop in St. Louis. Here's the location of St. Louis, it's V2. Find her and kill her. What? You heard me. V2, de bruker altså, er ikke det motor egentlig? V2 og V4 og sånn. De bruker for eksempel det på... Oi, sant da. De bruker det på hierarkiet sitt da, at han nederst er V2 og så øverst er V8. Hvis det gir noe mening for noen i hvert fall. Ja, ja, så rangstigen til den gruppen du infiltrerer er sånn bygget opp. Ja, og som en bil. Og så ser du at det er noe annet jeg har lagt merke til, at det er folk gatelangs. Men de skal ikke la seg kjøre ned. Nei, de står stødig, og det er kanskje like greit. Det er ikke noe gledende vi spiller heller. Nei, nei, men da burde kanskje ikke vært folk her helt, synes jeg. Hvis det ikke går an å kledde med dem. Ja, det hadde vel blitt... Altså, noen hadde sikkert reagert på det også. Jo, jo. Altid noe, ja. Men hvis det meste er på synskyld, så vet ikke. Synes jeg ikke noe om det. Jeg likte mest i Burnham Paradise, da var det ikke noen folk helt, da var det bare biler. Det var egentlig helt... Ja, det var jo ingen som kjørte bilen inn i gang. Det var jo en tom bil. det var egentlig ikke helt greit, jo også. Og så er vi i en sånn online-del, og masse folk bortover... Ja. Der! Se alle de rare brukernavnene. Se, jeg står her. Crew Co-op, det er hvis du har crew, da, så kan du legge til de i oppdraget. Ok. Men jeg har ingen av de som jeg spilte med i går, de er ikke online nå, så da... Hvor mange kan du spille med samtidig, da? Jeg tror det er 4. Ja. Som, ja, det er vel crew-størrelsen er 4. Men de er liksom de du har sammen, da, som er squad i Battlefield, for eksempel. Mm. Så de kan bli med deg hvis de vil, det er ikke noe tvang. Man kan kjøre i crew, men ikke kjøre samme oppdrag, for eksempel. Ja. Man deler bare opplevelsen, på en måte. Take her down. I'll work on getting her off the streets. Protective custody, something. Ja, det er et annet type oppdrag om å skal krasje andre biler, tror jeg. Tror det er det vi skal nå. I hvert fall jeg går. Kjører stykker i en annen bil. For morskjøl. Passende at jeg fikk meg en svart bil før det, da. Skikkelig mafia også. Vi er sota vinduet, ja. Det er det. Går taken min. Fyrverkeri og greier, da? Ja, det er en del sånne ting som skjer når det er oppdrag. At det er sånne skriptede saker. Ok. Og det skjer ikke i åpne verden at det kommer fly og sånn. Men det skjer jo ikke i oppdrag. Det kommer sånne spennende ting.
It ain't like that. I'm trying to help you. Ikke hvorfor, hva gjør ikke, men vi skal sikkert inn på stadion. Nei, det skal vi ikke. Skuffende. Jeg lurer på hvordan det for dem som er litt mer kjent med det amerikanske landskapet enn jeg. Detroit har jeg for eksempel ikke noe forhold til. Så det blir så vanskelig om den. 8 Mile, har du ikke sett 8 Mile? Jo, nei, men det er jo godt over 7 år i hvert fall. Ja. Ja. Nei, jeg skjønner hva du mener. Det er litt som GTA lykkes med det, fordi at de gjør det på en så overdreven og... Ja, det er ikke ekte på en måte. Nei, så tar de for seg de ikoniske tingene først og fremst, ikke sant? Som alle kjenner til. Men ja, nei, det er. Jeg synes det er en kul verden. Det er kult å kjøre rundt. Vil jeg si det. Jeg ser ut som du får litt forskjellig ved å stige level. Det er sånn... Perkpoeng og bildeler og alt mulig sånn. For eksempel, ja, vil jeg ha den, så klart jeg vil ha den. Få en pluss. Synes du her historiebiten virker engasjerende så langt, eller er det en grei liksom innpakning for kjøreopplevelsen da? Ja, som sagt, bilspillhistorie er jo ikke så mye skryt av, men det virker som en helt funksjonabel sak det her. Det har ikke vært i veien på noen måte forløpig, så det har egentlig gjort jobben sin. Så du kan... Bare hoppe ut i verden og gjøre hva du vil også. Du trenger ikke å følge historien egentlig. Ja, ja. Jeg kjørte som sagt i New York, og selv om jeg skulle vært i Detroit og vært med i gjengen. Fikk ikke med hva han sa i hele tatt. Han sa bare at nå kan du gjøre... Kick som helst. Ja, gjør ting hvis du vil. Nice. Ja, det er veldig store oppdrag som blinker på kartet. Ja, det. De ringer jo masse hele tiden. Ja, vi har altså krig og kos oss. Gjengkrig, alltid gøy. Så kan jeg ta det oppdraget, så kan vi ta en liten rundtur etterpå. Ja. Politiet er også i spillet for øvrig. De dukker opp i hytt og pinne, de kjører litt rundt på kartet, og når de er i nærheten så må man passe seg. Ja, de kan ta deg på en måte, eller? Ja, ja, de kan ta meg. Ja. Hvis jeg ikke krasjer i andre biler eller i terreng og sånt, så det liker ikke politiet. Dette å kjøre fort tror jeg ikke de bryr seg veldig om. Jeg har ikke merket noe til i hvert fall. Greit at de er litt leks da når du... Altså, jeg vet ikke om det er med bilspillet, men når jeg kjører bilspill så vet jeg akkurat... Nei. Jeg føler ikke trafikkreglene, for å si det sånn. Nei, nei. Men, ja, for så vidt. Jeg liker jo at det er mulighet til å være litt sånn rollespillaktig også. Du, når politiet er der, da kjører du sakte, liksom, da holder du deg bak de. Og... Det er sant. Du får litt sånn spenningsmoment i det. Ja, så det at det er fritt valg å gjøre det eller ikke, det er greit. Selv om... Ja, you know. Her skal jeg få kjøre om kapp. Det er mye av det i bilspill. Kappkjøring. Oh. Hva synes du om spillet så langt, Adun, og det du hadde sett og spilt litt grann selv? Ja, for jeg har spilt prologen i dag tidlig. Og ja, det virker jo som et helt, som du sier, funksjonalt spillspill, men det er veldig vanskelig å gi noe dom så tidlig selvfølgelig, men historien virker jo grei nok, og verden virker jo spennende å utforske, og jeg liker den tanken med at du kan utforske. En slags versjon av Amerika, da. Ja, det er litt det jeg sitter med ned, ja. Men jeg har ikke rukket å gå så dypt ned i oppdragene og sett hva som befinner seg der, for eksempel, men... Nei. Kjørefølelsen virka... Ja, virka grei, som du sier, litt arkade, litt mer arkadeaktig enn de tunge spillene. Det passer jo egentlig meg på litt. Ja. Så vi gruser jo disse karene her. Det har ikke vært så veldig utfordrende så langt, vil jeg si. Men det er kanskje helt greit. Jeg sier ikke det for tidlig, liksom. Ja, ok. Hvis den personen har overlevd det, da... Jeg hopper ut av veien, da. Ja, så er det de på telefonen, da. De er frekke og oppmuntrende og alt ettersom. Ja, det er folk vanligvis snur. De er ute å kjøre. Ja. Backseat driving. Ok, jeg vet ikke hva du vet. Det var ok, det var litt klink på det. Ja. Nå kjører vi altså inn i sånne gangen. Første runde er overstått.
Ja. Men de der pilene, de forvirrer meg faktisk litt, for at jeg tenkte at det var harde veggene, men det jo ikke det. Tror du faktisk kan kjøre gjennom de pilene og da gå ut av racet, selvfølgelig? Mm. Men for en som vant med sånn Formel 1-piler, ikke sant? Så tenker du, ja, da kan jeg bare krasje inn i det. Ja, ja. Men det gjør ikke det, da. Jesus. Nei, det gjør man ikke. Deremot går man krasje inn i bilen. Det går helt fint, da. Og det bruker Burnout Paradise-modellen med at du bare begynner når du slutter. Ja, litt slow-mo for penger. Yep. Jeg liker egentlig at det er litt piler, for hvis ikke så hadde det vært vanskelig å finne frem til det. Selv om Burnout Paradise-modellen, som vi liker å kalle det her i kåken din, det er altså... Det er helt greit også, for da er verden åpen, kan man kjøre hvor man vil. For å komme seg til mål første mann. Ja, jeg tenkte meg på at jeg så for meg at den pilen må ha siden den første mannen. Åja, sånn sett, ja. Nei, jeg tror ikke det er det. Jeg prøver å vinne i løpet, så jeg vil ikke det. Ja, bare gulteste. Jeg heier på det. Jeg tror jeg ligger langt bak, så kanskje det er like rett å bare kjøre ut. Neida, du klarer jo å ta den. Hva? Har du nitro og greie, vet du? Ja, jeg har det. Jeg glemmer å bruke den. 4 sekunder bak, ja, ja. 6 av 10 på 8 av. Kjenner på den andre i verste fall. Du skal jo vinne, da. Jeg står til og med øvert her. Faen, det er samme gjerde igjen. Åh, det går ikke bra. Jeg er litt spent på å se hva som skjer hvis du kommer på andre om, om du gjør det igjen. Eller? Det har ikke skjedd. Som jeg sa, så var det jo ikke så veldig utfordrende, men da sa jeg litt for tidlig. Du er unnskyldt. Altså, det å sitte og snakke og spille samtidig, det er uvanlig for... Ja. Folk som ikke gjør det vanlig, altså, det er merkelig. Mm. Ja, andre da. Det er vel game over. Da kan vi retry eller continue. Hva skal vi? Skal vi ta continue, og så kjører vi kjører oss en liten tur? Tenkte egentlig det, ja. Liten roadtrip. Kan jeg slite med det her på fritid og oppdraget der? Ja, for da koser jeg meg etterpå. Skal jeg gjøre det? Hvor er det du vil enda? Nå har vi sett mye bylandskap. Skal vi prøve å komme oss litt ut i Vildmarka og ta satt og kjøre langs en vei mot Vesten? Skal bare kjøre, ikke noe posisjon på kartet? Liksom. Trenger ikke det. Trenger ikke det? Nei, vel. Da gjør vi det. Jeg har veldig lyst til å se hvordan de har utformet landskap, om det skjer liksom... Om de har copy-pastet trær, eller om de har faktisk modellert ting litt mer med omhu. Ja. I forhold til virkeligheten, tenker du? Det er ikke nødvendigvis virkeligheten, men variasjon i landskapet, da. Ja, ja. Selvfølgelig, når de har en så stor verden, så blir det vanskelig å... Wow! Ha en koffert. What? Tuller du? Ja, der springer han. Jeg så den dusten der. Hva er han drømmen? Nei, du fyrte over kofferten, ass, da. Ikke rart han er sånn. Nei, alle vei. Ok, det var merkelig. Har du polisert, eller noe? Nei, politiet ser på meg, betyr det oppe der nå. Okay. Hvis jeg for eksempel gjør sånn da, så rapporterer de. Hvis jeg gjør sånn lenge nok, så får jeg et par stjerner. Det er stjerner som gjelder. Det at jeg gjør det her, det er ingen som bryr seg om, tydeligvis. Nei. Nitro er helt lov i din versjon her av Amerika. Jo, jo. Sånn, nå er vi litt ut av byen. Ja. Fortsatt i Midwest, som er liksom midtøsten, midtvesten. Jeg vet ikke hva det er på norsk, men det er i hvert fall opp i nordvest i USA. Vi kan se litt mer landlige forhold med korn og åkra. Aldri risikabelt å kjøre sånn. Ja, det. For syns skyld. Litt som å kjøre på twin-tip-ski baklengs. Alt er risikabelt. Tror jeg. Ikke at jeg har erfaring med det, men jeg tror det. Hva med musikkutvalg og sånne spiller? Har du snust noe på det, eller er det bare forhåndsspesielt? Kan du variere radio? Du bytter radio. Ja. Vi hører jo ikke så mye her da vi sitter akkurat nå. Nei. Men det er klassisk musikk. Vi har nesten vært på rapkanalen hele tiden nå, tror jeg. Beklager for det. Men det er mye spennende å finne i radioutvalget, jeg tror jeg kan faktisk... Ja, så det er ikke så mye kul distansmusikk her. Ja, jeg dro kjensel på et par sanger, faktisk. Kult. Det var noe rock og noe litt sånt. Vi velger radio et eller annet sted på her. Radio. Kills. Har du noe kjennskap til noen av disse, må du bare rope ut. Du kan lage egen playlist. Får du å kjøre samtidig, eller?
Ja, faktisk. Jeg bare kjørte inn i veggen, jeg. Greit. Nei, jeg ikke så kjent med så mye der, men... Mendelssohn, der vet du. Der var jeg med en gang. Mozart, det hørte meg. Ja, ja, ja. Mozart, jeg tror jeg faktisk kjenner til han. Klassisk musikk. Yes. Werner Herzog, det er jo... Ja, ja. Ok. Black Milk, hvorfor ikke? Kan man bytte sang manuelt? Ja. Det er ikke noe radio der, kan man velge selv. En DAB-radio. Det er en iPod. Ja, kanskje det. Ja, det står radio. Arctic Monkeys, den har vi hørt om. Den har vi hørt om. Ikke sangen, men bandet i hvert fall. Ja, skal vi ikke plage de som ser på med å bytte radio 40 ganger, egentlig? Du, jeg ser jo draw distance er jo litt... Du ser at ting popper inn teksturer mer enn objekter, da, men... Ja, det er også en del av det grafiske. Folk har klagget på så langt. Litt, ja, altså, selvfølgelig, det er litt problematisk med et bilspill når du gjør det, men det er langt sånn at det distraherer nesten det var i enkelte andre spill, da, sånn som mange merket seg over GTA i fjor. Ja, ja. Vet ikke hvordan årets utgave er, men... Nei, ikke heller. Men ja, vi har faktisk ikke lagt merke til det selv, så det er ikke så distraherende. Nei, det er nok meg for dem som ser på dem som spiller. Det er alltid sånn, egentlig. Mm. Nå ser jeg egentlig, akkurat som i virkeligheten, ser jeg bare rett foran meg, selv om jeg egentlig skal se 400 meter fram når man kjører bil. Yep. Jeg har fått kritikk for flere ganger, men så blir det altså ikke. Nå legger vi litt solsikker. Ja, her ser du hvordan spillet ikke er så veldig grafisk. Ja, jeg bare nøyder dem, ja. Det ser som laget av papp. Ja. Men det er helt, helt i orden. Det store spørsmålet er jo, hvis det kommer et lite tre, og du krasjer i det, hva skjer det? Ja, en liten tre, det går helt greit. De har lært av Forza Horizon 2. Yes. Hvor det var små trær overalt, som man krasjet i hele tiden. Her er det liksom litt mer fritt, ser du. Kan man kjøre... Ikke de store trærne, men kanskje de små. Ja... Få et lite trær nå. Busk. Busk. Wrong way. Åja, det er fordi at du satt et punkt, eller fordi at... Nei, han tror jeg ringte meg. Ja, tror jeg kan gå og... Sånn, en liten tre. Ja. Nei, det er jo greit da. Nei, det er veldig... Artig trener når du kjører sånn lite tre, og så blir det fullstopp. Oi, en rev. Ja, de kan høyelig ikke kjøre på. Nei. Du kan ikke drepe noen i spillet. Enkelt og greit. Nei, det er egentlig helt greit det, men det er lite tre. Masse små tre. Ja. Helt greit, men da burde kanskje ikke ting vært her i utgangspunktet. Nei. Eller ja, det er greit at det er ting der, for verden skal føles litt mer levende, men liksom... Når de hopper ut av bildet foran bilen din, da blir det liksom tullete det også. Blir det ikke så mye mer levende av det? Nei, ikke sant. Det er ikke så veldig realistisk i hvert fall. Nå vet jeg ikke hvor vi er. Hva med vær og sånn, har vi sett noe til det? Oi. Nei. Nei, kom igjen da. Altså, når du krasjer front i front med en politibil, så tror jeg du blir arrestert ganske greit, altså. Det var din skyld. Min skyld? Spørte meg om været. Ja, hvordan er været? Jeg vet ikke. Fint. Det er ikke så verset her nå. Men det begynner å regne, det begynner å snø, det er sånne ting. Jeg har ikke sett at det gjelder noe regn enda, eller ikke snø. Men det er et område hvor det er masse snø fra før, og da tror jeg det snør litt. Vi kan se om vi kommer litt etter hvert. Vi kjører jo mot nord nå. Mm. Men det er sol og sommer. Sol å gå opp på den nye, som man pleier å gjøre. Ellers har jeg ikke sett så mye tid det. Natt og dag, da. Natt og dag. Ja, natt og dag er det. Hvis, ja. Det er vel et sted du kan se klokka her til og med. Sikkert på radioen din. Eller mobilen din? Ja, det skulle jeg tro. Se, der er det 4.16. Er det klokka her også? Mm. Som har en klokke? Ja, det var det. Nei, han går mye fortere. Ikke? Nei. Ja, det var rent tilfellet at det var så nærme virkelig tid. Ja, ja, klokka går i hvert fall da. Så nå er det 4.22. Ikke one-to-one, men det duger. Så er det natt, av og til, og dag av og til, som det pleier å være. Så kjører vi motsatt bane. Sånn skal det gjøres ut. Ja, greit å kunne bytte sånn, bare påvirke andre. Også en ting som var i Forza Horizon 2, var det masse usynlige vegger, som for eksempel mellom motorveiene. Da kunne man ikke gjort det der, men det er greit å få lov til å gjøre det også. Ja, det er jo litt derfor de har... Vi sier at når du kjører den solsikker sånn med papp og sånn, så er det jo
verdt å merke at det er jo fordi at du kan kjøre så bredt som du kan i det spillet da. Mm. Når du begynner å gjøre så detaljerte ting, så klarer du ikke å ja, lage en like detaljert verden med tanke på animasjoner og sånt. Det går bare ikke. Nei, helt klart. Skal vi, ja, hva må det her være? Hva er det for? Tom? Ja, men jeg vet ikke. Gud vet. Jeg aner ikke. Gud vet. Nei, men skal vi, er det noe, er det noe du har lyst til å vise av The Crew, Espen? Nei, ikke noe. Kan vi se. Ja, ganske brått da, men ok. Ja. Vi kan jo se om det går an å kjøre opp på denne knausen her, kanskje. Ja. Så Call of Day heter det. Ja, la oss kjøre opp på fjellet. Hvis det ikke er noe mer du har lyst til å se da, Audun Rode. Ja, vi kan kjøre på fjellet. Jeg har litt lyst til å se det. Ja. Hvis vi får til det. Det er noen Far Cry-tendenser her. Ja. Sånn. Ja, hvordan låser du på kartet etter hvert som du kjører, eller er det sånn Far Cry eller Assassin's Creed-modell som gjør at du kjører opp på en topp, og så trykker du på en knapp, og så får du utsikt? Nei, det er ikke noe sånt, tror jeg. Det er helt åpent, egentlig. Ok. Så der man kjører, kan vi nesten se på kartet nå, ser om det er en ganske fin rute som jeg har følt her. Ja. Så der man kjører, der blir det lyst. Ja. Og der man ikke har kjørt, der er det ikke noe lys, helt tatt. Ja, greit det. Ja. Skal vi se om vi... Jeg tror vi kanskje må av veien for å komme opp på et fjell. La oss prøve. Ja, vi prøver. Jeg vil på det fjellet. Hvilket fjell vil du på? Menneste. Men jeg tror du kan kjøre veien litt. Jeg tror det går noe snirkelse opp litt til høyre. Høyre? Eller venstre? Høyre. Venstre først. Så til høyre. Oi, her var det litt glatt, ja. Jeg merker at det er forskjell på underlaget. Ja. Det har vært litt verre å kjøre. Det ser ut som når vi går en vei opp fjellet faktisk. Så vi følger den da, så langt okay. Det lar seg gjøre. Jeg har ikke så veldig offroad-bil. Så... Nei, du kjørte jo mer i mafia-limoen din. Ja, jeg kjørte den hele tiden. Vi. Oftest. Hva har skjedd med møkka? Bare datteren av? Møkk? Du var jo ganske møkkatt i sted. Nei, nei. Det er ikke noe møkk på den bilen her. Aldri. Det har vi ikke sett. Vi ser, prøv å kjøre opp her. Speedlimit 50. Åh! Ja da. Tungt. Tungt og tungt. Problem. Vi holder en runding for å komme tilbake på track, men det gidder vi ikke. Vi skal off track, det er det som er poenget. Ja. Vi burde jo bytte bil til noe som er offroad, men jeg tror det skal gå. Det går så fint, sant? Hvis vi kjører opp her, blir det kanskje litt verre. Neida. Kjør på. Åh, Gud. Jeg er redd, Elvin. Det går ikke. Nei. Kom igjen! Nei. Nitro, nitro! Nitro. Nitro funker dårlig med å stå stille, tror jeg. Du må ha fyrstrekk eller kjetting på hjulene for å komme dem til, for veldig. Vi tar en litt tregere vei, da, men slow and steady. Spent på om han faktisk kan komme seg opp på denne toppen. Det har vært ille kul, da. Sikkert noen, men det ser jo litt ut som de har... Laget landskapet litt ujevnt for å få det til å skape naturlige barriere her og der. Der for eksempel kan vi ikke kjøre opp til fjellskrinten her. Nei, nei, det går ikke. Her kan vi kjøre. Ja. Kan vi det? Skyrim all over again. Det merkes jo litt da at som i det ekte verden så er det ikke så mye som skjer utenfor veiene. Som... ikke. Altså, det er ikke noe skattejakt opp i fjellet, for å si det sånn. Nei. Skulle det vært det, bare så bare påpeke det. Ja, nei, jo det meste av livet foregår uten veien, utenfor veien. Nei. Vi sitter her utenfor veien vi. Nei, eller gjør vi det? Eller gjør vi det? Gjør vi det? Nei, vi kjører ned. Jeg tror egentlig vi setter stopper her nå. Ja, skal vi stoppe her? Ja. Sånn, det synes jeg er perfekt måte å stoppe crew på. Ja, tusen takk for at du viste oss litt av spillet, Espen, og... Lykke til videre med anmeldelsen, som vi regner med vi ser på Gimlet.no snart. Ja, det blir vel neste uke en gang. Ja. Ja. Så får dere bare følge med videre og se på denne YouTube-kanalen her, for vi har planen om å gjøre mer video i fremtiden. Supert. Takk for nå. Takk for nå.